Amen, Gud er god. Men bare vær stille, for det er like enkelt. Dere følger med, ja? Ok. Siden dere følger med så godt, så vil jeg si den andre artige tingen imens. Her er sant. Alt jeg har sagt, og Gud vil ikke bare dysse ned masse ting i en bra atmosfære. Men jeg vil stille deg å spørre Fred om han kunne spille litt på tromme her, for å bevise når jeg åpnet ordet mitt her i dag, at se, jeg gjør en ny ting. Men siden han var så, hva skal jeg si, oppå der, så var det genale. Men ok, siden dere følger med, så sier jeg en andre artige ting igjen. Artige ting igjen, nummer to. Dere flyrer kanskje ikke av første, men... jeg sier en andre enn deg, da. Når jeg ba opp her i sted, så skulle jeg be på møte i church. Og så ber jeg jo alltid, og... skulle jeg bruke å be for dem som prater over church. Det synes jeg var litt artig, ja. Gud, jeg ber liksom for dem som skal snakke noe i dag, og at du skal la din ville skje med dem, og ja, jeg synes det var litt bra. Skulle jeg kanskje ta den på starten, men... jeg slutta å ta spreta. Slutta å ta den sprutaen hver dag i kroppen. Slutta å ta den, jeg tok den andre i kroppen nå, men i låret. Slutta å ta den som jeg tok en gang i måneden på sykehuset. Slutta ikke med min urin. Og det gikk en stund og sånn her. Det tok helt av hjem. Nei, ikke for å være frekk, altså, men liksom, det tar veldig kilden av når Gud gjør noe iblant oss. En blir frelst. Tydelig på at der trenger vi åpenbaring om men. Ingen av dere som sier det. Det tok ikke helt av, men det var jo, de skrek jo liksom. Johan hadde sagt at han hadde bedt om det hver jul, så ba han om at jeg skulle bli frisk. Nei, men det var ment positivt, det var ment positivt, sånn. Det var ment positivt, for han var utholdende i bønn. Han var som en jenka. Han var som en jenka, som aldri gitt seg. Kanskje han ikke for, kanskje enkla, jeg skal ikke prate om det, men kanskje en enka ikke for på døra til dommeren hver dag. Dere fleste av dem vet hvem og hva jeg snakker om nå. Enka for kanskje ikke til dommeren hver dag og banket på, om å få retten sin. Men hun gjorde det fast og trutt, og han var trofast. Hver jul. Men hva heter det? Men hva heter det, så, men jeg synes det er bra. Vi skal ha trofast det vi gjør. Og... jeg kommer tilbake her for at jeg skal huske på hva jeg sier. Jeg tok sprøyta og slutta med det, og det som jeg tok en gang i måneden, men ikke min urin. Men det var ikke party hjem, men jeg ble glad. Ok, gi meg en klapp da, må si som Kristian sanger. Det er Guds nåde som så, at jeg gjør at jeg står her. Jeg sier ikke her for å... for noen annen grunn, Gud vet. Jeg sa det til henne i dag også. Hvis dere bare skal synes at jeg er flink til å snakke, eller noe sånt der, da er det på henne å stå her, ikke sant? Det er jo greit. Ja, visst det. Dere må få henne med Gud i dag. For Guds rike består ikke i ord, men i kraft. Gud har ikke lyst til å gi dere bare masse ord her i dag. Og det sier dere, hans rike, det kommer hans rike i dere. For 7 måneder siden, cirka, så, jeg vet ikke når det startet, men det var cirka 7 måneder siden, så kjente jeg at det var noen stemme inni meg som sa at, det er noe om man ikke får problemer med å si, men det er sannheten. Jeg forkynner Guds ord her i dag. Det var noe i meg som sa at hvis jeg holder meg 4 dager uten minnerin, jeg visste at jeg kom til å dø etter 3, så jeg visste at hvis jeg holder meg 4 dager, så kommer jeg til å ta den mer, og det var akkurat det en stemmen sa. Hvis jeg holder meg 4 dager uten minnerin, så skulle jeg slippe å ta den mer. Og jeg skjønte jo, ja, liksom fra døra. Om det var Gud, om det var meg, eller om det var Satan. Det er opp til deg å finne ut, men jeg har lært at når du er midt i Guds nærvær,
Og du får noe da, så er det som oftest Gud. Jeg prøvde, holdt meg 2 dager. Og jeg greide ikke, jeg sprakk. Det høres kanskje litt teit ut, men jeg hadde like lyst til å bli slutt med dritten der, som kanskje den som har drevet med narkotika hadde lyst til å slutte med. Jeg sprakk, jeg begynte å ta igjen. Holdt meg, prøvde en gang til. Ble bare fortsatt og fortsatt. Min stemme nå, jeg prøvde å slutte. Sprakk igjen, prøvde å slutte. Sprakk igjen. Fortsatt så var det noen som sa det. Jeg prøvde en gang til. Jeg må bare si at første gang igjen, første 3 ganger, så hadde jeg bestandig min urin med meg. Første gang igjen, så kastet jeg min urin. Jeg skulle slutt. Kastet den. Hadde flere hjem, men jeg kastet den jeg brukt. Og jeg sprakk som sagt, jeg kom hjem da. For at det var så stor overgang. Det samme som at hvis du hører på å slutte, jeg sammenligner ikke herre med synd på den måten, men det samme hvis du slutter med en synd, og du går langt opp fra deg, så kommer du rett og slett med igjen. Så det er lett for å sprekke, ikke sant? Husk på det jeg sa. Jeg sammenligner ikke med synd. Men jeg sprakk 3 ganger på grunn av at når jeg kom hjem, så tok jeg. For at jeg sov ikke den første natta. Og lær om det er kanskje noen som tror at jeg ikke liker å søve, så vil jeg søve min 2 timer hver natt. Og det var ikke bare det, liksom, men jeg får ikke til å gi et bra nok bilde av det heller, men i alle fall, jeg sprakk 3 ganger, 4. gang igjen. Holdt jeg 1, 2, 3, og som sagt, det var 7 måneder siden jeg gjorde det, og jeg fortsatt ikke tann min urin. Det er Guds nåde som gjør at jeg står her i dag. Det er ikke noe tvil om. Guds nåde, han vekket meg opp som spedbarn som død. Han har vært med meg hele livet. Han har vært med deg hele livet også. Kanskje han ikke har helbredet deg, men tenk at den hellige Gud holder ut. Hvis han ikke har nåde over nåde, så har han ikke gjort det. Han har nåde over nåde. Nåde over nåde. Jeg må bare si en ting, at hypofysen, vi har tatt brønkebilen, men jeg vet ikke om jeg er inne. Men hvis du får til å spille fotball uten en fotball, så går det samme, liksom, det er ikke gøy. Så hvis jeg ikke har hypofysen, det er en ting dere får studere når jeg kommer, men hvis jeg ikke har hypofysen eller ikke, det er samme for meg. Jeg er frisk som en vanlig gutt og ikke tar medisin, men det er jeg ønsker hele livet mitt, takk Gud. Amen. Men Gud, takk. Det er Guds nåde. Slå opp Efeserne. Kapittel 2. Og vers 4-8. Men Gud er rik på miskunn, og på grunn av sin store kjærlighet, som han elsket oss med, gjorde han oss levende sammen med Kristus, da vi var døde i overtredelsene. Av nåde er dere frelst. Han oppreiste oss sammen med ham, og satte oss sammen med ham i den himmelske verden i Kristus Jesus, for at han i de kommende tidsaldre kunne vise sin nådes overveldende rikdom i godhet mot oss i Kristus Jesus. For av nåde er dere frelst ved troen, og det er ikke av dere selv, det er Guds gave, ikke av gjerninger, for at ikke noen skal rose seg. Jeg vil også si at det som har gjort at jeg har kommet så langt som jeg har i kristendommen mitt, mener jeg, og kanskje du mener at jeg har kommet så kort at du greier ikke å rope til meg en gang min, at jeg er så langt bak. Kanskje det, kanskje noen av dere synes at jeg har kommet litt lenger, men det går egentlig akkurat for det samme. For det som har gjort at jeg har kommet så langt som jeg har gjort,